Bare å ønske riktig god morgen til alle sammen, og hjertelig velkommen til alle dere som har meldt dere på dette webinaret her, som altså skal handle om slik sparer kommunen vår energi, utslipp og penger. Og det er mange hundre påmeldte her i dag, og jeg har telt opp til ja, mer enn 100 forskjellige kommuner, og også en god del andre som driver i tilstøtende virksomheter og som jobber lokalt, og som kan ha nytte av å høre om hvordan man kan energieffektivisere og spare penger og utslipp. Så det er helt super. Tusen takk for den store interessen. Og har du spørsmål til noen av de innlederne vi har her i dag, så skriv det inn under Q&A-fanen, og så prøver jeg å stille spørsmål etter hvert innlegg. Mitt navn er Anne Hjortveit, nestleder i Norsk Klimastiftelse, som er Norges grønne tankesmie, og vi holder jo til her i Bergen som vi er i dag. Arrangementet i dag, det er et samarbeid mellom oss i Klimastiftelsen og også Kommunalbanken, kommunesektorens viktigste långiver, eller KBN som de også kaller seg. Den er eid av staten. Og med, som sagt så er vi jo i Bergen her i dag, og vi skal få lov til å høre litt senere i dag om et interessant prosjekt nettopp fra denne fine Vestlandsbyen, eller Vestlandshovedstaden da. Så er det jo sånn at Energikommisjonen, som nylig la fram sin rapport, de har da fortalt at Norge må spare mye strøm de neste årene, i tillegg til å produsere mye ny strøm. Og noe som kom tydelig fram er jo det at kommunene vil ha en sentral rolle i akkurat dette her med å prøve å spare strøm, og også produsere strøm etter hvert. Så er det jo sånn at hvis ikke man får spart denne strømmen eller produsert ny strøm, så går Norge lukt og raskt mot et kraft- og strømunderskudd, og det må forebygges. Og flere kommuner og fylkeskommuner de har allerede kuttet stort i sitt energiforbruk, og dermed strømregninger også selvfølgelig. Ikke minst det siste året, og dette har de klart ved å investere i energieffektivisering og egen energiproduksjon, som for eksempel da sol. Og mange har også klart å spare store mengder CO2-utslipp, blant annet ved å rehabilitere framfor å rive og bygge nytt. Og i fjor så ga Kommunalbanken og Klimastiftelsen ut dette hefte, inspirasjonshefte for kommuner og fylker som dere ser her, spar og produser mer energi, med interessante eksempler fra mange steder her i Norge. Jeg skal bare vise et par av de eksemplene. Nå prøver jeg å få fram foil nummer to, men det var ikke så lett. Der kommer vi. Bodø kommune var vel det første stedet som vi besøkte. Der er det sånn at Bodø bystyret de vedtok i 2017 å ansette en energirådgiver. Formålet var da å effektivisere kommunens energiforbruk og spare strøm tilsvarende 6,4 millioner kroner i løpet av 3 år. Og i løpet av 4 år så har de spart godt over 7 millioner kroner, og fordi de har gjennomført en masse forskjellige tiltak, og i tillegg så har de da latt være å outsource mye av virksomheten, og så tatt den inn igjen tilbake i rådhuset, sånn at folk i rådhuset og som folk i kommunen kjenner til de forskjellige byggene i kommunen. Så er det neste foil. Da skal vi se om den kan dukke opp. Er det noen som kan hjelpe meg med det, tro? Da er det sånn at Bodø kommune, som vi fremdeles er i, gjorde det sånn at som del av energieffektiviseringsprosjektet, så investerte kommunen i en bergvarmepumpe og 17 varmebrønner, som ligger på ca. 250 meters dyp ved Hunstad ungdomsskole i Bodø. Det har spart store mengder energi. Det kan dere lese om i det heftet som jeg viste i starten. Rendalen kommune, en kommune med 1700 innbyggere, kutta forbruket med 1,5 millioner kilowatt i året etter investeringer på 16 millioner kroner. Og med dagens strømpriser så er jo innsparingen mye større enn det de la til grunn, da de bestemte seg, da de fattet vedtak om å gå i gang med dette store prosjektet. Da var jo strømmen på det rimeligste nede i 9 øre per kilowattime, det var i 2020. Så man kan jo bare se for seg hvor mye de har spart, og hvor glade de er nå for at de faktisk sa ja til dette prosjektet i sin tid. Så er det neste foil, det er Bergen kommune, og der er det noe som heter Nye Holen skole, som åpnet i januar 2022, som er en kombinasjon av gammelt og nytt. Og hvis dere ser på dette bildet nederst til venstre, så ligger Gamle Holen barneskole med rødt tak. Den er nå rehabilitert i stedet for at man rev den da. Og det gamle bygget har kuttet rundt 60% av energibehovet etter rehabiliteringen. Det kan dere også lese mer om i heftet. Så tok vi en tur til Ringerike kommune. Der er det tyngdekraften som har fått hovedrollen når kloakken skal fraktes rundt fra bygda Åsa og ned til
det nye fine renseanlegget som de har fått ved Monserud. Og da er det sånn at 14 små renseanlegg som de hadde før, det har blitt til 4 pumpestasjoner. Og de har altså spart og kuttet strømforbruket med 81% på å gjøre og på å ta i bruk tyngdekraften, rett og slett. Så er det neste foil. Da er vi kommet til Våler kommune i Viken. I 2020 så brukte Våler kommune i Viken rundt 35 millioner kroner på 88 små og store strømsparetiltak. Det er ganske mye penger for en kommune med 6000 innbyggere. Men inntjeningen selvfølgelig går jo mye raskere enn forventet, ikke minst på grunn av de strømprisene vi har hatt nå. Og her ser dere da Marita Ask i Våler kommune. Nede i det tekniske rommet i Våler herredshus, der det nå er installert en akkumulatortank. Denne varmepumpa og er dermed med på å jevne ut effekttoppene, sier jo da Marita Ask. Og så er det jo sånn at vi er jo så heldige her i dag at vi har med oss ordføreren i Våler kommune. Er du med oss nå, Reidar, eller? Der er du med oss. Ja, tipp topp. Du heter jo Reidar Kobbel. Og du er ordfører i nettopp Våler i Viken. Det er jo 2 kommuner i Norge som heter Våler. Men denne holder altså da til i Viken, eller kanskje du foretrekker oss i gamle Østfold fylkeskommune. Så velkommen til deg, Reidar. Ja. Tusen takk. Velkommen til deg. Vi har snakket om det allerede, at i 2017 så fremmer administrasjonen i din kommune en sak for kommunestyret om et stort prosjekt for energisparing. Og Våler er jo en landbruks- og skogkommune i gamle Østfold, og jeg nevnte at det var 6000 innbyggere, men den er ganske stor i utstrekning. Og hvorfor prioriterte dere da energieffektivisering? For man har jo ikke råd til alt når man er en kommune med 6000 innbyggere. Nei, vi har ikke det, og vi så på dette her som en mulighet. Jeg må forlåte oss å si at administrasjonen brukte lang tid på oss politikere for å overbevise om at dette her var et smart prosjekt. For ikke minst å spare altså enøk, da, altså enøk, men også så hadde vi hadde et stort etterslep på vedlikehold. Og det var liksom et slags kinderegg for oss at her kunne vi på en måte løse mange utfordringer samtidig. Så det er bakgrunnen egentlig for at vi gjorde det etter en lang prosess. Og så er det jo dette med etterslep som du snakker om, det er det jo sikkert mange som er med her i dag som kjenner seg veldig igjen i. Men hvor mye penger var det da snakk om at dere jobbet dere frem til at dere skulle investere? For jeg skjønner at administrasjonen hadde enda litt høyere ambisjoner enn det kanskje ble skalert ned til da. Ja. Altså vi gikk vel opp til en 28 millioner, mener jeg at det ble. Det var jo en sånn smørbrødliste, en slags meny, hvor vi på en måte kunne plukke en del elementer som vi kunne utføre. Men etter gode råd og veiledning så kom vi ned på den størrelsesordenen der da. Men så sa du dette med gode råd og veiledning. Det er jo ofte sånn at store kommuner de kan holde seg med ganske store avdelinger med en hel mengde fagfolk, det kan jo ikke en kommune som Våler. Hvordan liksom kvalitetssikrer man da, Reidar Kobbel? Nei, altså vi har en veldig god administrasjon, gode fagfolk i egen organisasjon, men vi er en liten organisasjon, så derfor så er det veldig viktig for oss å ha på en måte energirådgivere, for eksempel, i det prosjektet her, som kunne fortelle oss hva en RPC-kontrakt for eksempel var. Og vi brukte derfor så lang tid for å også overbevise også kommunestyret om at dette her var en smart idé. Og vi hadde også, altså er det noe med de kontraktene, hvor viktig det er at det er på en måte en total løsning, eller så måtte vi ha regnet på hvert eget element, liksom. Og det har ikke vi ressurser og folk til, rett og slett. Så derfor så ble det en total pakke, rett og slett. Ja. Så det er egentlig et godt råd, det er også har man ikke en god energirådgiver i kommunen, eller har man ikke råd til det, så leier det inn det eksternt fra. Og i tillegg så da skjønner jeg at et godt råd er at man må gå for en total entreprise. Sånn at en liten kommune ikke må ha 100 forskjellige anbud ut, men at man da setter det ut til en aktør. Er det sånn å forstå, eller? Ja,
Det er rett og slett det. For det hadde ikke vi mannskap til. Vi hadde ikke kapasitet til det, og heller ikke kunnskap til det, følte vi. Så derfor så var det viktig på en måte å få en god løsning og en konkret løsning med klare mål, rett og slett. Ja. Men det er jo sånn som jeg snakket om litt før, at en kommune har veldig mange ting man har lyst til å gjøre. Det være seg en ny barnehage, pusse opp en skole som begynner å forfalle litt kanskje. Det er mange, mange ting som står i kø for en kommune i dag. Så hva er det da som gjør at et kommunestyre klarer å arbeide seg sammen til å faktisk bruke en så stor andel av sitt investeringsbudsjett på nettopp energieffektivisering? Hvordan gikk samtalen i kommunestyret på dette? Jeg kan bare avsløre med en gang at det ble til slutt en enstemmig vedtak. Det var det ikke i starten, for å si det mildt. Vi brukte lang, lang tid, både administrasjonen, men også som sagt ekstern energirådgiver, og forklarte konkret hva en NPC-kontrakt var. Det hørtes liksom litt for godt til å være sant, at vi på en måte kunne løse mange utfordringer samtidig. Men når på en måte kommunestyret forsto at dette her er på en måte en mulighet som vi hadde, og vi gjorde det på den og den måten, vi løste mange av de utfordringene, så landet vi på det. Og i dag så er vi veldig glad for det, alle sammen, for å si det mildt. Det kan jeg godt forstå med de prisene man har nå. Og så skjønner jeg at dere har da tatt tak i både skoler, barnehager, sykehjem, renseanlegg, og så selvfølgelig den store juvelen i Våler kommune, nemlig det flotte Herredshuset. Så alt dette har blitt tatt hånd om. Ja, og det er liksom utroligste ting. Det er store ting, små ting. Alt fra LED-lyspærer til ventilasjonsaggregat, utebelysning, ikke sant, fra gammel til nye LED-pærer, sentral driftsstyring, og så videre, og så videre. Så alle har på en måte virkelig fått merke da, at man har gjort tiltak, bytte av vinduer og dører, og ja. Så jeg tror de fleste bygg som vi har, de har på en måte blitt påvirket av dette her. Og så må jeg også si da, jeg har lyst til å trekke frem de ansatte som vi har, for de har virkelig gjort en kjempeinnsats. Da, for at jeg legger også merke til at det her har vært veldig interessant for de ansatte, så de har brukt til og med fritida si på å satt seg inn i ting og lest seg opp på dette her. Så det inspirerer også, så det synes jeg er veldig gøy å observere. Og så er det jo veldig tidsriktig og moderne å gjøre dette nå. Men du nevnte i starten at dere valgte å gå for en såkalt EPC-kontrakt. Og Enova har jo forklart hva det er for noe. De forklarer det slik. EPC-kontrakter er en kontraktsform hvor byggherren kjøper funksjoner og tiltak som skal utløse en energibesparelse. Entreprenøren kjemper for å nå disse, og klarer ikke entreprenøren det, så må de betale byggherren tilbake. Overpresterer de, det. Hvorfor gikk dere for en slik løsning? Jo, fordi at det er en trygg og konkret løsning, rett og slett, med klare mål. Og så er det jo lettere for kommunestyret å si ja til det, når det er klare mål. Og altså det er garanterte mål, og samtidig så er det oppfølging da, i forhold til resultatene. Så det er liksom, derfor så var det på en måte lettere for kommunestyret å bli med på dette her, tenker jeg. Ja, og så spargarantien dere da fikk gjennom EPC-kontrakten etter at tiltakene var installert, og investeringen skal da være innspart i løpet av 17 år. Hvordan ligger dere an her? Ja, vet du hva? Det har gått kjempebra. Så vi er jo nå nede i, altså, ja, det siste jeg hørte i stad, det var jo 9,8 år. Så det er jo redusert veldig, og med den strømprisen som er nå, så vil det vel bli spart inn mye tidligere enn det også. Så det er jo veldig inspirerende selvfølgelig, for at når vi begynte med det prosjektet her i 2017, så var det på en måte ikke. Vi var jo ikke der. Det var en helt annen strømpris. Det var en helt annen fokus. Så derfor så er det deilig å klappe seg på skuldra og si at her var vi litt tidlig ute, kanskje. Og endelig så traff vi, liksom. Men ja,
Så dette her, dette tror vi blir spart inn mye kjappere, rett og slett. Og det ser vi jo allerede nå, men vi får se. Tiden vil vise. Men så er det jo ofte sånn når man begynner også skulle grave litt i gamle hus, så finner man ting som man ikke liksom, hva skal jeg si, tok høyde for da man lagde budsjettet. Og som man kanskje da, når man først har begynt å ordne litt, at man må rydde opp i og fikse ting. Hvordan viste det, dette seg hos dere? Ble det litt dyrere enn dere hadde tenkt? Ja, det ble det. Det ble vel rundt 4-5 millioner dyrere, rett og slett. Og det var jo nettopp fordi, ikke sant? Altså når du begynte å ta vekk takstein eller vegg, eller, så viste det seg at det var ting som måtte ordnes opp samtidig. Ikke sant? Så det er sånn med eldre hus, at da må man regne med overraskelser. Så derfor ble det dyrere, og det er mange av de tingene som jeg har hørt man måtte ordne opp i, som var helt umulig å forutse, liksom. Så det er også ordnet opp i og rødde opp i, og det tenker jeg, det, ja, det fordyrer. Det fordyrte da, men samtidig igjen da, så blir det fikset, og det var ting som måtte også ordnes opp i, uansett. Ja. Så det er også greit å ha med seg. Men det er jo alltid veldig greit å ha et enstemmig kommunestyre bak seg, eller så å si et enstemmig kommunestyre bak seg når man sprekker på budsjettene. Der blir det mindre omkamp og mindre gnav. Ja, men og veldig greit når innsparingen kommer mye kjappere. Så det er veldig klart. Ja. Men dere har konsentrert dere om å spare strøm, men ikke investere til å produsere strøm. Ved å for eksempel ha solceller, når kommer dette på takene i Våler? Det var vurdert til og med, jeg husker, takstein som var med solceller i på herreshuset. Men den gangen så var det liksom ikke lønnsomt. Det er noe vi angrer på, så var det, er vel kanskje det. Men vi skal bygge ny ungdomsskole nå. Den gamle brant jo, som kjent, hos oss. Da blir det solceller både på ungdomsskole og eventuelt på barneskole. En ny utvidelse av en ny barneskole. Men da anbefaler jeg deg å lese i denne her og se hva de har fått til i Tvedestrand kommune, for eksempel. Da i regi av Agder fylkeskommune og også i Trøndelag fylkeskommune nettopp. Der er det jo veldig mange gode råd og tips til hvordan dere kan bli selvforsynte på strøm. For eksempel ha Nissan Leaf-batterier gamle, eller hva skal jeg si, brukte Nissan Leaf-batterier i kjelleren, spare på strømmen på taket, og så videre. Og til og med så er det jo sånn i Agder at man i juli i fjor fikk da tilbake, altså man rett og slett solgte strøm for nesten 140 000 kroner. Det er fristende på én skole. Ja. Ja. Men jeg tror jeg bare å si tusen takk for at du var med oss, Reidar Kobbel, og lykke til med solcellene og så videre, og de av dere som er med på dette webinaret og ser på, inne i dette heftet som dere kan finne på klimastiftelsen.no. Der kan dere også se om alle de små tiltakene som ble gjort i Våler mer i detalj. Så tusen takk skal du ha. Bare hyggelig. Da er det jo sånn at vi skal rett og slett kjapt videre i dette webinaret, og da holder vi oss i Bergen, der vi er nå. For Bergen rådhus, det er jo nå tatt, altså når det ble tatt i bruk igjen, etter veldig omfattende rehabilitering, så har bygget betraktelig lavere energiforbruk enn det hadde før. Nybygget, om man kan kalle det, er også mer plasseffektivt og huser nå veldig mange flere medarbeidere enn før, og også det er jo besparende. Så ved å rehabilitere framfor å rive, så sparte kommunen også mange og store CO2-utslipp. Og da har vi simpelthen med oss prosjektleder Elena Castillo i Etat for utbygging i Bergen kommune. Velkommen til oss. Takk. Du skal fortelle oss om hva som ble gjort for å spare både energi og utslipp når det gamle verneverdige bygget Bergen rådhus da rett og slett måtte pusses opp og rehabiliteres. Så vær så god til deg, Elena. Takk, Anne. Så da må jeg dele skjermen. Sånn. Så, jeg heter Elena Casillo. Der. Beklager. Jeg hører deg, Elena. Ja. Jeg har vært prosjektleder for oppgradering av Bergen rådhus siden 2020, sammen med min kollega Arvid Jakobsen, som startet den reisen.
Litt fakta om bygget. Det er et administrasjonsbygg. Den består av høyblokka i 14 etasjer og 2 etasjer kantine, møteromsfløy samt kjeller. Arealet totalt er på 11.500 kvadrat. Den inneholder kontorer, opprinnelig cellekontorer, møterom, kantine, tekniske rom, driftsarealer samt tilfluktsrom. Byggets konstruksjoner, dekker, vegger og fasadesøyler er utført i plaststøpt betong. De opprinnelige tekniske anlegg har oppnådd sitt levetid og var ikke dimensjonert for dagens miljømessige krav før rehabilitering startet. Litt historien. Arkitektkonkurranse for Rådhuskvartalet ble avholdt i 1953. Da var det Oslo arkitekt Erling Viksjø som har vunnet konkurransen. Deler av forslaget til Viksjø ble realisert, og i 1974 ble høyblokka tatt i bruk. Første skader på fasaden ble registrert i 2010. De enkelte steder på barene fasadesøyler begynte betongen å gå i oppløsning, og deler av den av armeringen kom fram. Bildet kommer. Etter en rekke undersøkelser ble rehabilitering vedtatt i 2017 med oppstartprosjekt samme året. September 2018 har rådgiver konkludert med at barene konstruksjoner var underdimensjonert i forhold til dagens forskrifter. Da var bygget evakuert til nærmet på dagen. Det var ingen dramatikk i seg selv, men når man så på skadene, så vurderte man det som den beste løsningen. En måned senere ble også asbest påvist i bygget. Riktig noen små mengder, men det var nok til at sanering av hele bygget måtte gjennomføres på senere tidspunkt. Da begynte man å stille spørsmål om bygget var i det hele tatt vart å beholde. Da i 2019 var det utarbeidet en rapport som belyste valgmulighetene, det vil si rehabilitering eller riving nybygg, gitt den nye kunnskapen om byggets tilstand. Da var det belyst følgende tema. Det var teknisk tilstand, bare evne for eksisterende bygg. Det var kostnadsoverslag for begge alternativ. Man inkluderte også leiekostnadene for lokale for rådhusansatte i det regnestykket. Det var gjennomført levetidskostnadsanalyse og klimagassregnskap. Man har sett på framdrift for rehabilitering og nybygg. Det tar veldig lang tid å bygge i Bergen i sentrum. Også er det elekanta. Også er det vurdering av verneverdi. Da var vi i gang. Det var besluttet at man skulle gå med rehabiliteringsprosjektet. Bare for å vise hvilke utfordringer prosjektet hadde. Asbest var allerede nevnt. Så var det krav fra byantikvaren om å bevare fasadeuttrykket. Dette gjorde at man ikke kunne gjennomføre energieffektivisering og skadeutbedring på en enkel måte. Det blir mer utfordrende. Naturbetong, som var patentert av arkitekten Erling Viksjø, det var et veldig spesielt produkt. Derfor måtte det gjennomføres grundige undersøkelser av betongen, blant annet av SINTEF, for å kontrollere at betongen hadde nødvendige egenskaper. Tilslaget i betongen ble vasket i sjøvann i sin tid i byggingen. Det satt fart på korrosjon siden bygget ble tatt i bruk. Så var det påvist manglende armering i barene konstruksjoner. Man sparte på en del armering i byggeprosessen på 70-tallet, men dette resulterte da i slike skader som på bildet dere ser nå. Og så var det avdekket behov for forsterkning av bygget, noe man tydelig ser på neste slide. Her er det oppmerket alle de skadene som ble kartlagt på fasaden som var mest berørt. De blå, det var haste tiltak som ble utført, også røde, blå og røde, de var mest alvorlige skader. De verste skadepunktene er konsentrert i nedre del av fasaden. Årsaken var manglende armering samt utilstrekkelig baringskapasitet i byggets konstruksjoner. Også, det er bare en sånn enkel skisse som viser hva skjer med bygget hvis man ikke gjør noe tiltak. Og uten tiltak hadde bygget vært rivningsklart faktisk ikke per dags dato, men allerede i 2022. Det som var gjort, kort fortalt, man måtte sette inn
ny armering. Man bor et hull og så monterte nye bøyler. Utenpå så har man lagt katodenett. Det er lavspent anlegg som senker korrosjonsfart. Katodenettet ble beskyttet av sprøytet betong, som i sin tur ble dekket av mineralittpuss. Det var en grundig prosess med byantikvaren på utforming og utseende. Sånn ble resultatet, som jeg synes personlig er veldig fin. Så man gjennomførte forsterkninger i bygget, hovedsakelig i byggets nedre etasjer. Hele bygget var strippet ned til betong. Man kan skryte av at avfallssortering nærmet seg 99% i vårt prosjekt. Asbestsanering gjennomførte hele bygget. Så samtlige vinduer ble skiftet ut. Det er verdt å nevne også en akustisk tak av resirkulerte plastflasker som ble montert i kantine. Det er kjempefint. Også solcelleanlegg, den ble vurdert, men ble ikke implementert i prosjektet fordi at det var veldig lite areal tilgjengelig. Også resultatet, altså produksjonen, var veldig lav. Den tilsvarte 25% av årsforbruk av en enebolig. Da vurderte vi at vi kunne bruke midler på litt bedre måte enn det. Som tidligere nevnt, ble klimagassregnskap utbedret som et ledd i vurdering av riving versus rehabilitering. Dette dokumentet ble oppdatert flere ganger i løpet av prosjektet. Klimagassutslippene for rehabilitering ble sammenlignet med et scenario med nybygg, det som kalles for referansebygg i tabellen. Nybygg var en bygning med tilsvarende volum som dagens rådhus og hadde passivhusstandard. Som bygget beregningene viser en reduksjon på 39% i klimagassutslipp for rehabilitering i forhold til nybygg. Det gjelder hele forløpet der sammen med driftsfasen. Klimagassutslipp fra byggematerialer er redusert med hele 60%. Dette skyldes en signifikant reduksjon i materialbruk sammenlignet med nybygg, da de store tunge betonbygningselementene som grunn, fundament, dekker, baresystem beholdes, og materialforbruket med relaterte utslipp reduseres da betraktelig. Mindre materialer gir også en reduksjon i transport og byggeplassdrift, og dermed mindre utslipp. Energibruk i drift er høyere for rehabiliteringsprosjektet grunnet dårligere energiprestasjon. Dette gir en økning i klimagassutslipp i forhold til nybygg, men besparelsene som oppnås ved å gjenbruke høy utslippsmaterialer i baresystemet i Bergen Rådhus er større enn tapene som oppstår i driftsperioden grunnet dårligere energiprestasjon. Litt nøkkelord. Som var nevnt, så er tidligere har bygget hatt cellekontorer. Nå er det fleksible arbeidsplasser, såkalt hotdesking. Den økte kapasiteten fra 290 til over 400 arbeidsplasser. Det er en fantastisk miljøtiltak i seg selv. Man har bevart verneverdig bygg. Man har fått betydelig lavere utslipp av klimagass enn nybygg. Man har styrket barekonstruksjoner i bygget, gjennomført asbestsanering. Man har etablert korrosjonskontroll som forlenger byggets levetid med hele 50 år. Og budskapet er at selv med bygningsmessige utfordringer og antikvariske krav i byggeprosjektet, ble bygget mer energieffektivt. Og Bykjære har oppnådd store miljømessige besparelser. Da takker jeg for oppmerksomheten. Ja, tusen takk skal du ha. Det er der du snakker om at hvis man har et gammelt bygg med plass til 200-300 mennesker og klarer å øke det antallet til ganske mange flere mennesker, så betyr jo det at man faktisk kanskje slipper å bygge nye kontorlokaler da, til de nye 100 menneskene som skal inn. Og det er jo en av de tingene vi har fått tilbakemeldinger på fra folk som lurer på om de skal rehabilitere eller bygge nytt. Det er dette med hvor lett er det egentlig å frigjøre arealer når man rehabiliterer. Men det har jo dere klart med veldig god margin.
Det var vel et mål i seg selv, var det ikke det? Ja, det stemmer. Og så det jo dette med dere har klart med et sånt bygg som faktisk har antikvarisk verdi. Dere har klart også å ha tilleggsisolasjoner, nye vinduer, mye mer energieffektive tekniske anlegg, og så videre, og så videre. Og på toppen av det hele altså da akustisk tak av resirkulerte plastflasker. Den var ny for meg. Det nok ikke så mange i Norge som kan skilte med. Men det noe du, mer du vil si til folk som lurer på da, Helena, om de skal rive eller om de skal gå i gang? Er det noen erfaringer med å gå i gang med å rehabilitere? Er det noen erfaringer dere har som andre kunne hatt nytte av? Det er viktig å foreta grundige undersøkelser av bygget før man tar en beslutning. I vårt tilfelle så var jo dette med verneverdi som var veldig utslagsgivende også. Det var jo ikke bare klima i seg selv, pluss at prosjektet begynte jo jeg vil påstå at nå det mye mer fokus på klima enn det var i for eksempel 2018. Men vi har truffet på utfordringene som var, vi overhodet ikke kunne tenke oss vi kunne se i bygget. Det, jeg vil påstå at dette var veldig spesielt det som vi så. Så grundige undersøkelser er nøkkelord. Når det gjelder arbeidsplasskonsept, dette er jo veldig omstridt, og vi ser hele tiden avisene det skrives om det. Så det er veldig viktig med... Tenker du da dette med å dele kontorer med mange og så videre? Ja, ja, den hotdesking. Da er det veldig viktig med gode, med, gode prosesser med brukere. Ja. Informasjon, det er nøkkelordet. For det er veldig ofte at motstand, det er fordi at man ikke kjenner det til. Det høres ut som et veldig godt råd, uansett hva man skal gjøre i en kommune, men spesielt viktig selvfølgelig hvis man skal omrokere på arbeidsplassen til de som har vært der før og kanskje har vært der veldig lenge også. Men vi får lov til å legge ut denne presentasjonen, for det er mange som har lyst til å se den etterpå. Så håper det er greit, og så må du ha tusen takk. Og så er jo dere også omtalt i dette heftet vi nå har snakket om flere ganger her, og der kan også folk lese mer, og også på hjemmesiden til Bergen kommune. Så tusen takk skal du ha, Helena Castillo. Som vi nå har sett, rehabilitering av bygg kan spare både utslipp og i noen tilfeller også energiforbruk, og ganske mye energiforbruk. Men noen lurer på, er ikke dette veldig dyrt, dette med rehabilitering? Det er jo et spørsmål som melder seg, og som vi var inne på med ordføreren i Våler, så er det jo ikke alltid så lett å vite hva som blir den endelige prisen når man går løs på gamle bygg. Men Mie Fugleseth er ekspert på dette, seniorrådgiver og fagansvarlig klimagassutslipp og sirkulær økonomi i Grønn Byggallianse. Du er med oss her nå, og velkommen til deg. Takk for det, du skal innlede... Hei, hei. Du skal innlede nettopp om dette med rehabilitering som kan spare både utslipp og energi, og da skal du ta utgangspunkt i noen av de prosjektene som du har vært med på. Og så vidt jeg skjønner, så er det greit for deg også å dele presentasjonen etterpå, sånn at de som da ser på her nå ikke trenger å notere helt vilt, men kan lytte til det du sier. Så vær så god til deg, Mie Fugleseth. Takk for det. Skal vi se. Skal jeg også klare å dele? Så klarte vi å dele for et øyeblikk. Slik, kanskje. Ja, takk for introduksjonen. Som sagt, mitt navn er Mie Fugleseth. Jeg kommer fra Grønn Byggallianse. De som ikke kjenner oss, vi er en medlemsorganisasjon med over 400 medlemmer fra hele verdikjeden, også mange kommunemedlemmer. Og det vi driver med er at vi jobber sammen med bransjen for at bærekraft skal bli en selvfølge. Og det jeg skal snakke om i dag er samspillet mellom materialer og energibruk, den samlede betydningen det har for klimagassutslipp. Altså, hva er klimagevinsten av å rehabilitere og oppgradere bygninger, og hvordan kan man sikre at denne gevinsten realiseres, også på en mest mulig kostnadseffektiv måte? Vi har tidligere snakket veldig mye om energieffektivisering. Nå har vi begynt å snakke om energieffektivisering igjen, heldigvis vil noen si, uheldigvis vil andre si. Men det er en kjensgjerning at nye bygninger blir stadig mer energieffektive. Dette er jo som følge av strengere myndighetskrav. Den grafen her den viser andelen energibruk i drift utgjør av totalt klimafotavtrykk. Så vi ser det at den gule delen, som er energibruk, den synker fordi vi får strengere krav til energieffektivitet. Som en konsekvens av det så blir jo materialene viktigere. Vi ser at den turkise delen den øker både relativt sett, men den blir også større i seg selv, og det er jo fordi vi trenger noe mer materialer for å gjøre bygningene mer energieffektive og for å være i tråd med tekniske krav. Så materialene de får større og større betydning, og derfor har vi også snakket mer om materialer når det handler om klimafotavtrykk for bygninger.
Potensialet for energieffektivisering, det veldig stort. Det slår energikommisjonens rapport fast, som du viste tidligere, Anne. Vi vet at vi må frigjøre veldig store mengder energi gjennom energieffektivisering. Kommisjonen peker på at vi må frigjøre 20 terawattimer av norsk energibruk innen 2030 for å ha kraftoverskudd i fremtiden. Det kommisjonen også peker på, som interessant, at realistisk størrelsesorden for energieffektivisering i bygg mellom 15 til 20 terawattimer sammenlignet med energibruken i 2015. Så det peker jo på hvilken rolle energieffektivisering av den eksisterende bygningsmassen kan spille, både i å sikre oss nok energi i fremtiden, og også for at vi skal nå våre nasjonale og internasjonale klimaforpliktelser. Jeg skal snakke om funn fra en studie som jeg jobbet med da jeg tidligere jobbet som rådgiver i Asplan Viak. Dette en studie bestilt av Innlandet fylkeskommune, som vi gjorde sammen da med Energibygg, hvor vi så på energioppgradering av 24 forskjellige bygninger i Innlandet. Her ser dere de ulike bygningene, og det som veldig tydelig at dette veldig stort spenn av forskjellige bygningstyper. Det alt fra små uthus til store konverterte fabrikkbygninger, rådhus, energi, nei, unnskyld, industribygninger, låver, alt mulig. Og det spørsmålet vi ønsket å se på var hvilken rolle kan oppgradering av den eksisterende bygningsmassen spille som klimatiltak. Og det som felles for alle disse bygningene, som beslektet med case vi tidligere så for Bergen Rådhus, at her også bevaringshensynet sentralt. Alle disse bygningene har en bevaringsverdi, enten ut fra alder, representativitet, arkitektonisk utforming eller kulturhistorisk sammenheng. Så bevaringshensynet var et viktig premiss i denne analysen. Og det la jo noen føringer for hvilke tiltak vi la til grunn når vi skulle se på energioppgradering. Så for å vurdere klimaeffekten av oppgradering for disse bygningene, så vi på tre ulike scenarier. Det første jo ikke gjøre noen ting, la bygningene stå i den stand de opprinnelig, uten noen tiltak. Så vi på skånsom, hensiktsmessig energioppgradering. Jeg skal komme tilbake på hva vi mener med hensiktsmessig, og selvfølgelig så sammenlignet vi dette med hva hvis vi bare river de eksisterende bygningene, erstatter dem med nye oppførte henhold til dagens standard. Så vi ønsket da igjen svare på spørsmålet når bevaring og oppgradering av eldre bygg ikke bare et kulturminnetiltak, men også et klimatiltak. Når vi snakker om energieffektivisering i eldre bygg, så det ofte en avveiing mellom det å oppnå en moderne energistandard og bevare byggets opprinnelige uttrykk og kvaliteter. Så i hovedsak så handler det om å redusere behovet for oppvarming ved å redusere varmetap i konstruksjonen. I tillegg så det stor gevinst å hente i å øke effektiviteten for oppvarmingsløsningen. Hva betyr det? Jo, for eksempel å gå fra ren direkte elektrisk oppvarming til varmepumpe, hvor man får en mye større varmeeffekt fra de kilowattimene med strøm som man putter inn. Og for de yrkesbygningsoppå så vi også på driftsoptimalisering som tiltak. Hva et hensiktsmessig nivå for eldre bygninger? Det har mye sammenheng med byggets spesifikke forutsetninger, men et generelt prinsipp at vi kan ikke bare pøse på med masse isolasjon og forvente at vi får en lik besparelse for hver centimeter isolasjon vi putter inn. Den grafen her viser at den viser sammenhengen mellom reduksjon i energibehov og isolasjonstykkelse i yttervegg. Så vi ser at for de første 50-100 cm med isolasjon, så synker energibehovet ganske raskt, og så flater det ut. Så det betyr at på et tidspunkt så får vi ikke like stor effekt for hver centimeter med isolasjon. Så en gjennomsnittlig isolasjonstykkelse på opp til 15 cm det vi betrakter i dette tilfellet som mest energiøkonomisk. Og det veldig praktisk, for det gjerne det man får plass til i gulv og tak. Så et av de tiltakene som vi la til grunn for nesten alle bygningene var etterisolering i etasjeskillerne mot loft og kjeller og også i skråtak. I tillegg så vi på effekten av tetting i overganger. Eldre bygg ofte mer utette, så her gjelder det å redusere varmetapet, men selvfølgelig på en måte som spiller på lag med de eksisterende konstruksjonene og materialene, sånn at man ikke skaper for eksempel fukt- og råteproblemer. Fordi bevaringshensynet var et så sentralt premiss, så ønsket vi ikke å nødvendigvis skifte originale vinduer for å beholde det opprinnelige uttrykket. I stedet så vi på å skifte ut glasset, de originale varerammene, med et varmereflekterende belegg for å redusere varmetapet fra vinduene. Der det var balansert ventilasjon fra før, så vi på oppgradering av denne med bedre varmegjenvinning. Og som nevnt så vi også på installasjon av bergvarmepumpe der det var hensiktsmessig og mulig.
Og totalt sett for de 24 bygningene så vi da en gjennomsnittlig redusert energibruk i drift på rundt 40% med de tiltakene som lå til grunn. Det vi så var at for de bygningene der vi hadde mer omfattende tiltakspakke totalt sett, så vi også en større energibesparelse. Det er jo helt naturlig. For eksempel så var det noen bygninger der det var hensiktsmessig å også gjøre utvendig etterisolering, og dette ga jo en stor gevinst. Men det er også interessant å se at vi får en såpass stor gjennomsnittlig besparelse med så enkle tiltak egentlig som vi la til grunn for de fleste bygningene. En ting vi så som var interessant var at for de bygningene der vi oppgraderte, la til grunn oppgradering av balansert ventilasjon, så kan det føre til økt energibruk, men det er jo fordi vi får bedre inneklima gjennom økte luftmengder. Så det var en avveiing som vi så. Når det er sagt, så er det jo også masse eksempler på at man ikke nødvendigvis trenger å bruke balansert ventilasjon for å få et godt inneklima. Det finnes jo eksempler på rehabiliteringsprosjekter hvor man har brukt mer en naturlig eller hybrid ventilasjonsløsninger og oppnådd et veldig godt inneklima. For eksempel Paras Kjørbo, som jeg har sittet i tidligere. Det vi også så, som jeg nevnte, var at byggets spesifikke forutsetninger har veldig stor betydning for hvilke tiltak man kan gjøre, og dermed oppnådd energibesparelse og oppnådd klimagassreduksjon. Men totalt sett så vi at for mer enn halvparten, altså flertall av bygningene i analysen, så var faktisk oppgraderingsscenariet det som ga lavest klimafotavtrykk regnet over levetiden for bygningene, eller en, så vi la til grunn en 60-års beregningsperiode, som er standard for klimagassberegninger. Det som mest interessant egentlig synes jeg er at vi så at vi fikk en ganske stor effekt av skånsomme tiltak. Og det er interessant selvfølgelig i kontekst av bygninger med bevaringshensyn, fordi det er jo ikke nødvendigvis et alternativ å rive disse bygningene. De har en verdi som vi ønsker å ta vare på, og da er det viktig å se hvordan kan vi gjøre tiltak som gjør at de også får en betydelig forbedret, redusert energibruk i drift. Det er også interessant fordi veldig mange byggeier som snakker om bolig for eksempel har jo ikke muligheten til å gjøre sånn kjempeomfattende energioppgraderinger. Så der er det igjen også interessant å se hva slags effekt får man av disse skånsomme enklere tiltakene som ikke går på akkord med de arkitektoniske kvalitetene. Når vi snakker om rehabilitering og tidsperspektiv, så har vi lagt til grunn en 60-års beregningsperiode. Dette er jo også veldig interessant fordi vi har kort tid på å kutte klimagassutslipp, og hvis vi ser på den kurven her, så viser den et av de byggene vi så på, hvor rehabilitering ikke kom best ut med hensyn til klimagassutslipp. Det ser dere ved at den mørke kurven den ligger øverst litt over Tech Nybygg etter 60-års beregningsperiode. Den starter lavere fordi materialene som kreves til oppgradering har lavere klimagassutslipp enn å rive og bygge nytt, men så stiger den raskere over beregningsperioden, fordi i dette tilfellet så var det et bygg hvor vi ikke oppnådde en helt moderne energistandard. Tiltakene var ikke omfattende nok. Sammenligning, det nye bygget det starter høyere, den lyser grønne kurven, fordi vi trenger mer materialer til å rive og bygge nytt. Litt gjennom mer utslipp, men så har den en slakere stigning, som følger at den har lavere energibruk i drift. Og på et tidspunkt så krysser disse kurvene hverandre, og hvor de krysser hverandre, det er veldig interessant. For det tar nemlig i dette tilfellet 44 år før de utslippene fra utbyggingsfasen er tilbakebetalt, kan vi si, gjennom lavere energibruk i drift. Og vi har jo ikke 44 år på å løse klimakrisen. Vi må faktisk redusere og halvere våre klimagassutslipp innen 7 år. Og det peker på noe veldig interessant ved rehabilitering, nemlig at det er et klimatiltak med nesten umiddelbar effekt, som gjør at hvis vi skal kutte utslipp raskt, så kan det å rehabilitere likevel være et godt klimatiltak hvis vi skal kutte utslipp på en kort sikt, selv om det i et 60-års perspektiv kanskje vil ha noe høyere klimafotavtrykk. Fordi vi utsetter også behovet for å bygge nytt, som kan være veldig relevant når vi vet det at klimasystemet det kan ha noen tippepunkter som vi ikke klarer å forutse, hvor effektene kan være irreversible. Så når er bevaring et godt klimatiltak? Her er det et nyhetsutklipp fra NRK som sier det at det er bedre for klima å pusse opp gamle hus. Men det er ikke alltid bedre for klima å pusse opp. Vi må faktisk få til en betydelig energibesparelse og energieffektivisering hvis det skal være lønnsomt klimamessig å oppgradere eller rehabilitere.
Vi pusser opp i Norge for 83 milliarder hvert eneste år. Det like mye penger som vi bruker på samferdselsposten på statsbudsjettet, som sier noe om at hvis vi ikke også energieffektiviserer, så vil ikke dette være et godt klimatiltak. Men oppgradering av eksisterende bygg, det gir utslippsbesparelser med tilnærmet umiddelbar effekt. Så derfor så har Grønn Byggallianse laget en veileder som heter «Tenk deg om før du river», for å prøve å sørge for at flere bygg blir bevart og ikke revet. Vi river i snitt rundt 18 000 bygninger i Norge hvert eneste år, og mange av disse kunne vært rehabilitert. Men det er mange myter som gjør at man ofte velger å rive. En av de mytene som nevner er at det koster mer å rehabilitere enn å rive og bygge nytt. Men da har man kanskje ikke tenkt på at man sparer materialutgifter ved å bevare, ved å ombruke og gjenbruke materialene, særlig spesielt der de står, altså i bygget. Det koster også penger å kvitte seg med gamle materialer når vi får økte krav til materialinnvinning. Og i tillegg så kan vi utnytte bygningene mer effektivt. Vi så det for Bergen Rådhus, få plass til flere mennesker ved å tenke annerledes om arealløsninger, og man kan også bygge på det som allerede er, sånn at vi kan utvikle arealeffektive løsninger i eksisterende bygg. Så må jeg si takk for oppmerksomheten, og oppfordre til å lese veilederen «Tenk før du river». Tusen takk skal du ha, Mie Fugleseth. Du snakket, altså, en ting er dette med at i Norge så har man jo en tendens til å overdimensjonere dette med luft og kjøling. Det vet jeg at dere har vært opptatt av. Og at dere sier før man investerer i veldig mye luft og kjøling, at man liksom regner på dette et par ganger ekstra før man bruker det som argument for å rive. Og så må man også tolke byggeforskriftene riktig. Det har vært et godt råd fra dere før i hvert fall. At man er sikker på at ikke man havner ut med å tro at man må rive, og så er det kanskje bare det at man ikke har lest det grundig nok. Les det også gjerne sammen med fagfolk. Stemmer ikke det? Er ikke det et råd fra dere? Jo, absolutt. Vi vet jo det at sløsing, det er i hvert fall alltid dyrt, og økte energipriser gjør at vi ser at interessen for enøk har tatt seg opp betraktelig. Og det stemmer det at i Norge så er vi veldig glad i balansert ventilasjon, og vi har en tendens til å overdimensionere ventilasjonssystemene våre. Og der kan jo rehabilitering være en fordel, fordi man har noen begrensninger i form av den eksisterende bygningskroppen, men det kan også være et godt insentiv for å velge ventilasjonsløsninger som er mer energiøkonomiske. Og vi ser det at, som jeg nevnte, naturlig eller hybridventilasjon kan være veldig gode løsninger som både reduserer energibruken, og også som spiller mer på lag med de eksisterende bygningene. Og som en som har sittet i Powerhouse Kjørbo i nesten 9 år, så kan jeg skrive under på at det gir veldig godt inneklima der med naturlig ventilasjon. Ja, Powerhouse Kjørbo ligger i Bærum, og hvor gammelt var det da det ble totalrenovert? Det var et kontorbygg fra 80-tallet som ble totalrenovert i 2013-14, var det vel? Og da er det blitt Norges første totalrenoverte plusshus, er det ikke det? Det stemmer, og første rehabiliterte BREEAM Outstanding. Så det går an hvis man har de riktige eierne også, vel å merke her da. Men så var det en ting du sa som jeg tror ikke alle tenker på, det er jo det at man kan bygge energibrønner og installere varmepumper og så videre i gamle bygg. Man kan bygge på. Kanskje kan man av og til bygge på en etasje, eller man kan ta og lage et tilbygg som kan bli ganske kult, selv om man ikke tenker det på det øyeblikkelig når man ser for seg, kanskje sammenlignet med et nytt og helt nytt hus. Men her er det mye å vurdere, og man har jo et ansvar for at ikke man skal sløse med ressursene her i landet fremover, både energi og også materialer. Og da vil jeg bare til slutt nevne til og videregående skole i Trondheim, som eies av Trøndelag fylkeskommune, som da de både tok vare på noe av det gamle bygget, måtte rive noe, så sørger de for da å resirkulere 100 tonn trevirke som tilsvarer 9 mål med hogstmoden skog. Sånn kan man også gjøre det. Sørge for at de materialene man må ta bort når man skal enten rehabilitere eller rive noe, at det blir brukt om igjen. Tusen takk skal du ha. Vi kunne hørt mer på det. Men vi er heldige å få din presentasjon og sende den ut til alle som er påmeldt her i dag. Og så sender vi også ut en lenke til, til det hefte som du snakket om. Tenk deg om før du river som dere har gitt ut. Det kan også alle få. Så anbefaler jeg folk å lese intervjuet også med Katarina Bramslev i det lille heftet som vi har gitt ut sammen med Kommunalbanken og Klimastiftelsen. Tusen takk skal du ha.
Som vi snakket om i starten, Norge må spare mye strøm de neste årene. Det har vært sagt flere ganger her i dag, og vi har sett flere gode eksempler også på energieffektivisering. Så da blir spørsmålet, kan denne energikrisen og energiknappheten vi står overfor rett og slett løses lokalt? Og det skal du innlede om. Du får komme opp her, Harald Jacobsen. Du er jo da kommunikasjons- og bærekraftsjef i nettopp KBN. Og det er ditt tema her nå, så vær så god til deg, Harald. Ja, flott. Takk for det. Ja, jeg starter jo da med et bilde av allerede nevnte Holen skole som ligger her i Bergen. Mer spesifikt på Laksevåg. Og det har jo da fått grønt lån fra KBN, som jeg skal komme litt tilbake til hva innebærer da. Men jeg synes det er et veldig fint eksempel å trekke fram, fordi at det er et godt eksempel på hvordan vi bør bygge fremover, og sånn som det var godt nevnt nå da. Gjenbruk, energieffektivitet, egenproduksjon av energi, også fossilfri byggeplass og sirkulær økonomi da. Energidebatten er jo, som de fleste har fått med seg, for tida preget av en del konflikt. Vi har jo vært veldig heldige her i Norge med å ha rikelig tilgang på ren fornybar kraft til tilnærmet ingen kostnad over flere tiår. Plutselig så har dette endret seg. Så det siste halvandet året rundt omkring, så har vi kommet til en situasjon hvor energien har blitt dyr, og det har blitt knapphet på den. Og som det også har vært nevnt her tidligere i dag, så styrer vi da imot et kraftunderskudd i løpet av de neste fire årene. Så er jo løsningen på det jo sammensatt, og energikommisjonen, som også har vært nevnt her i flere runder, de konkluderte jo på forsiden av sin nylig presenterte rapport at vi trenger mer art raskere. Men så er det jo sånn at det meste av energiproduksjonen kommer jo med en kostnad, om det skulle være i form av kroner eller i form av fotavtrykk. Og her har jeg tatt med tre faksimer da, som viser litt av de konfliktene som er relevant for tida da. Fosen-saken er jo behørig omtalt i det siste, hvor vi har en konflikt knyttet til beiterettigheter og vindparken sin påvirkning på det her. Så har jo kjernekraft plutselig dukket opp i diskusjonen om kraftproduksjon i Norge. Det er jo litt nytt, vil jeg si da, i hvert fall fra for oss som vokste opp på 80-tallet da. Men det her er jo også i likhet med havvind, som jeg også har tatt med. Det er energiformer som er forbundet med betydelige kostnader, og det tar lang tid å få det her opp og gå i produksjon. Vi husker jo alle at i fjor sommer så økte energiprisene betydelig, blant annet fordi kjernekraftverkene i Frankrike hadde mye nedetid. Og den nedetiden der skyldtes jo delvis da at det var tørke i Europa, og det ble mangel på vann til å kjøle ned reaktorene. Så også denne energiformen var sårbar for klimaendringen. Både kjernekraft og havvind er kostnadskrevende per kilowattime produsert. Og det tar som sagt lang tid å få det opp å gå. Så ingen av disse løsningene kommer til å også bidra til å løse den situasjonen som vi har de neste fire årene som er knyttet til kraftunderskuddet som er nært forestående. Men de kan selvfølgelig være og kommer til å bli viktige bidrag til energimiksen i årene fremover. Så det vi har valgt å fokusere på er, vi ser om vi får neste slide her. Det er jo da tiltak som kan gi rask effekt, hvor vi har utprøvd teknologi som kan rulles ut over hele landet, og som er konfliktfri. Og som en bonus da, så kan det også bidra til å kutte kostnader. Det har vi jo hørt flere gode eksempler på i dag. Kutte utslipp, og også redusere sårbarheten for knyttet til forsyningssikkerhet. Så det er skikkelig kinderegg da. Det er neste slide da. Nå har jo det vært nevnt litt om potensialet her for energieffektivisering. Og også det som vi har vært å se på i heftet her, som er knyttet til
solenergi på eksisterende bygg. I energikommisjonens rapport så vises det til noen undersøkelser. Den ene her er da knyttet til energieffektivisering bygg, som vi også nettopp hørte noe om. Litt avhengig av hvordan rente man bruker der, så anslår man altså et potensial i størrelsesorden 13-24 terawattimer årlig til en kostnad under 1 krona per kilowattime. De tiltakene som der kommer best ut er energioppfølging, natt- og helgestenkning, etterisolering av vegg og loft og styringssystemer i tillegg til ventilasjonstiltak. I tillegg så har et byrå som heter Gehør strategi og rådgivning gjort en vurdering av potensialet for innsparing ved å bruke varmepumpe, som de har da analysert til 7,5 terawattime per år i eksisterende bygg. Og den tredje vi har tatt med her da, er det som Multiconsult la fram en rapport på så sent som i fjor, som er knyttet til det tekniske potensialet for solkraft på allerede tilgjengelige tak og fasadearealer, som de har beregnet til hele 65 terawattimer maks. Så om man legger disse beregningene til grunn, så snakker vi altså om potensiell lokal energieffektivisering og produksjon på opp mot 2/3 av Norges årlige strømforbruk ved maks utnyttelse. Det er da uten naturinngrep, uten konflikt og uten usikkerhet knyttet til umoden teknologi. I denne sliden her, som er relativt vanskelig å lese, så jeg vil bare nevne at den også er, altså regnestykken her er tatt med, og forutsetning for det er tatt med i det heftet som har blitt vist fram et par ganger her, så det kan man gå inn og så se litt nærmere på. Men da har vi kikket på bygg med areal på 1000 kvadrat med flatt tak, hvor du har 200 kvadrat vindusareal og 200 meter veggareal, og med ulike strømpriser til sluttbruker. Jeg tror ikke jeg vil rekke oss å gå inn på konkret alle de tiltakene her, da. Men det gir en slags indikasjon på hvor mye besparelser man kan ha energimessig og kostnadsmessig ved ulike strømpriser knyttet til relativt enkle tiltak som går på stort sett isolasjon i tillegg til varmepumpe og solenergi på tak. Og så har jeg også tatt med et eksempel på kostnadene knyttet til grønne lån hos oss i KBN. For det er noe vi da tilbyr til kommunene sine investeringer i blant annet tiltak sånn som det her. Og med den ekstra rentefordelen der på det grønne lånet som nevnte Horn skole i Bergen har, så er nåverdien av det beregnet til om lag 4,4 millioner kroner. I tillegg til grønne lån hos KBN, så har jo kommunene mulighet til å få lån fra Enova og gjennom klimasatsmidler. Og i tillegg så ble det etablert en ny enøkstøtteordning gjennom Husbanken som trådte i kraft i år. Problemet med den var at den ble tømt i løpet av det første 1,5 uka. Så det sier jo noe om at dette er noe som kommunene ønsker å investere i. Og ofte så skal det bare det lille tilskuddet, det lille bidraget til for å gjøre det lønnsomt og enkelt å ta den vurderingen da. Så i og med at tiden løper fra, så skal jeg egentlig bare avslutte med å svare på spørsmålet mitt innledningsvis. Om energikrisen kan løses lokalt, så mener jeg at svaret på det er ja. Tusen takk skal du ha, Harald. Det er så greit å svare veldig enkelt, og det var det jo da her. Vi skal straks runde av, men oppsummert var det 2-3 gode råd. De som ikke har installert solceller for 2-3 år siden, de angrer på det i dag. Det vil jeg tro. Det kan man jo. Det har vi gjort begge to privat, og har jo god effekt av det. Det er sant, det er sant. Veldig fornøyd med det. Og de som ikke da har stor stab, skaff dere en energirådgiver hvis dere vil diskutere dette og få alt som kan på bordet før man fatter beslutning. Det er et godt råd, ikke sant? Mm.
Og så bruk god tid på beslutningene før man, sånn at man er sikker på at man faktisk har gjennomarbeidet dette i kommunestyret. Og et råd til er jo at nå er det valgkamp start. Vi skal velge nye kommunestyre til høsten. Så dette med energieffektivisering og en lokal energiproduksjon, som du også snakker om, blant annet solceller her, det er et godt valgkamptema. Det er noe alle kan enes om, og det er noe også man kan diskutere, og det er veldig konkret, og vil tro at mange innbyggere synes det er interessant å tenke at kommunen kanskje også kan spare utgifter til strøm. Mm. Det er en fin ting. Det er nok å bruke penger på i Kommune-Norge. Absolutt. Det er det. Så da tror vi runder av her, rett og slett. Kommunalbanken, KBN og Norsk Klimastiftelse, vi kommer tilbake med flere webinarer senere med samme tema. Så de av dere som har forslag til case vi kan ta opp, send det til oss. Er det noen som sitter rundt om i de mange kommunene nå og har lyst til å vise fram et prosjekt, gi oss beskjed, så skal vi vurdere dette. Mandag sender vi ut opptaket fra i dag, og da sender vi også ut lenke til alt det vi har vært innom og snakket om av hefter og case og så videre. Og da kan dere svare på den, som sagt, hvis dere har noe på hjertet. Det er to spørsmål som er kommet i Q&A-fanen som ikke vi har svart på. Det prøver vi å få gjort enten nå senere i dag, eller at vi også sender det ut når vi sender opptaket på mandag. Så tusen takk for i dag, og god helg når den tid kommer.